Nei, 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 faen! Faen, fy faen! Ja, det klikker for meg, sorry. Jeg tar den bare ut, ja, så får du starte med. 200 kroner rett inn på kortet, det. Fy faen! På gips og alt mulig jeg har brukt, så jeg prøver å vinne. Leder 4-2. Ja, jeg skal prøve å vinne. Faen, søker du på keyboardet, Thomas? Jeg takler ikke. Jeg kan ikke fortsette. Det er ikke bra for meg. Altså, jeg klarer ikke dette her, altså. Jeg blir så forbannet. Emilie, kunne jeg fått en drink til? Jeg har sølt opp min. Selvfølgelig, kjære. Alt for deg. Jeg elsker deg. Nei! Nei! Jeg falt. Går en taxi utenfor? Her, ja, jeg tror det. Vent litt nå. Pause! Hallo! Jeg ba om pause! Kopp kaffe. Vent litt. Kan jeg få en drink til? Halle ligger utenpå... Jostein, kom igjen. Det er 600 spenn. Kom igjen. Ja! Ja! Ikke søl! Den kan ikke dekke på! Nei, nå! Faen! Nå sølte jeg over alt her da, Emilie! Vent! Vent! Nå venter du! Du ga meg en åpen flaske. Jeg så jo ikke den da. Kan du vente, Jostein? Jostein! Hva skal du gjøre nå? Hva skal du gjøre nå? JA! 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 Fuck you, Jostein! Så du den din! JA NÅ! Hva faen var det der for noe da? JA, Jostein! Skjenter du den? Du drar? Ja. Det er taxen der. Ja. Ja, men jeg leder. Ja, men gå. Ja, du får bare ta taxen. Jeg får ta en egen taxi. NEI! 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 JA! Åh, så deilig! Åh, så deilig! JA! JA! Åh, Jostein! Hele Norge ser på Jostein! Oi! Nei! Nei! Faen i helvete! Nei, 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 det renner overalt her, for faen! Du må vente, det er overalt her. Nei, i capture-kardet. Vent da! Kan du vente litt nå, eller? Jenter og gutter i chatten, topp. Hei, sir. Nei, jeg må bestille en gul. Vi må ta første mål vinner neste kamp, da. Nei, nei, nå sølte jeg jo igjen. Hun ga meg en flaske som var åpnet. Jeg mener faktisk ikke å søle med vilje, altså. Det må jeg bare prosessere. Det er ikke noe gøy å drive. Jeg blir så forbannet. Jeg har spilt så mange kamper mot han, Jostein. Jeg er ikke drita. Jeg drukker én drink. Alle drinkene mine har blitt helt ut hele veien. Jeg har jo ikke den eneste drink her. Så nei, jeg er ikke drita i det hele tatt. Det rekker jeg jo ikke bli, fordi jeg heller det ut. Skulle gjerne vært det. Da hadde jeg sikkert vært i mer lystig humør. Jeg er så dritt lei å sitte og tape mot den der nissen, Jostein.